Velkommen til talestyrt minibank. For uttak, si uttak. For saldo, si saldo. Uttak. Uttak. Registrert. Vennligst si ønsket beløp. 2000. 20.000. Nei, 2000 kroner. 20.000. Nei. 2000. 200 kroner. Nei. 20.000. Nei. Er registrert. Nei. Nei. For å oppgi hvilket beløp du ønsker å ta ut, ta frem hånden din og beveg den opp eller ned. Vi begynner på 500 kroner. 400 kroner. 300 kroner. 200 kroner. 100 kroner. Hvor skal dere? Vi skal i bursdag. Hvem har bursdag? Mathilde. Hvor gammel blir Mathilde? 13. I 13-årsdag blir kanskje 100 kroner i minste laget. 150, da. 150 er greit. Okay. Welcome to this voice-controlled ATM machine. Please select language. For Norwegian, say norsk. For English, say English. Norsk. Turku. Do you want to continue with the English language? Norwegian. Turku. For å verifisere at du er et menneske og ikke en datamaskin, vennligst gjenta etter meg. Fa, fa, ko, ko. Fa, fa, ko, ko. Piki, piki, manka. Piki, piki, manka. Jeg har hatt på hodet. Jeg har hatt på hodet. Hatt, ikke registrert på hodet. Gå tilbake til start. Velkommen til Talestyrt minibank. Å, herregud. For uttak, si uttak. For quiz-modus, si quiz. Ta ut. Quiz. Registrert. Hvem var statsminister i Norge fra 2001 til 2005? For uttak, si uttak. Uttak. Vennligst ta to steg bak for å få ut penger. Pengene leveres i dag fra sekretariatet til venstre for dem. Takk for at dere brukte minibank fra DNB.